slo jo knockout egentlig ved skibytte og ut på skøytedelen. Han på vei mot kongepokal her. Han har to gull, fire sølv og fem bronse fra tidligere I NM-sammenheng. Dette blir hennes tredje gull. Kan vinke til de som har møtt opp her. Inne på oppløpet. Det har vært en ren knockout-seier av Kristin Størmer Steira I dag. Og viser gryende OL-form her. Det blir kongepokal, NM-gull og kanskje plass på den distansen I, på OL-laget også. Fantastisk dag I snøværet på Lillehammer. Helt klart at det her var artig for Kristin. Det var, jeg tror jeg var veldig viktig for å vise at hun har tenkt å gå den distansen her I OL. Se på klokka her. Det en som har gått veldig fort på slutten. Ja. Astrid har I hvert fall slått tilbake og hektet av seg Heidi Weng. Det var 37 sekunder på det meste. Knapper ganske bra inn på slutten her. Og går I mål til sølv. To plasser opp fra torsdag. Kanskje går Kristin denne øvelsen I OL, og kanskje gjør Astrid det også. Og hva med Heidi Weng? Det blir ikke lett uttatt. Det jeg glad ikke jeg skal gjøre det. Det der et luksusproblem for de som skal ta et lag I hvert fall. Ja, ingen tvil om det. Det fem meget sterke jenter der på distanse Norge har. Sett litt sliten ut I hele dag, men hun har kjempet godt Heidi Weng og blir belønnet med NM-bronse. Hun har hatt det litt tungt I dag, og tredje renne på tre dager, det koster.